Hallo. Hallo. Vi drev å filme da. Filmer da. Vi filmer etterpå. God stemning, Torbjørn. God stemning. Filmer da. Har du satt det på? La nøtter, eller? Ja, takk. Filmer nå. Hey, good. Hey, good. Hit most of it. Kontakt! Besvar! Ild mot tatt synlige kjøler! Flyk! Her! Her! Ok, nå har gutta Charlie resten fungerer. Alfa gjør det de skal. Jeg anbefaler at vi driter den sin stilling nå, og lar dem holde på med det de skal. Vi har ikke noe å si. Ja. Ok, bare melde fra til gutta. Ja. Tar du og sørger for at du... Hei, kamera! Hallo! Hallo! Er det kamera, da? Det utgjør ikke helt. Faen, det er det. Den skal være inne. Opp, opp, opp. Ja.